Fremskrittspartiet krever en kartlegging av det eritreiske miljøet i Norge etter gårsdagens opptøyer i Bergen. Sylvi Listhaug vil granske om deler av miljøet kan ha fått opphold på feil grunnlag, og mener de som støtter regimet i Eritrea må sendes tilbake. Politiet var i dag til stades på Åsene i Bergen i samband med en gudstjeneste arrangert av den eritreiske kirka. Så langt så har dette gått veldig bra. Vi har ikke hatt eller opplevd noe som har vært med på å forstyrre dette. Demonstranter gikk i går til angrep på festdeltakere og politiet under en demonstrasjon mot et eritreisk arrangement i Bergen. Demonstrantene, som selv har flyktet fra Eritrea, hevdet at arrangørene støttet det autoritære regimet i heimlandet. Arrangøren avviser denne påstanden. 5 personer er nå siktet etter opptøyer. FAP-leiren reagerer kraftig på det som har skjedd. Jeg synes det er helt fryktelig å se at noe sånt kan skje i Norge. Vi ble jo sjokkert når vi så i Sverige at det var borgerkrig-lignende tilstander. Og nå ser vi fra Bergen altså at det er fullt kaos og vold. Det er helt uakseptabelt. Fremskrittspartiet krever nå en kartlegging av det eritreiske miljøet i Norge. Det er jo å finne ut av om man faktisk støtter myndighetene. Hvem er det som gjør det? Jeg mener at de sakene må ettergås for å se om de har fått opphold på riktig grunnlag. Støtter man regimet i det landet man sier man er flykta fra, så har man ingen grunn til å være i Norge, og det må ettergås. Statsministeren mener en slik kartlegging ikke er nødvendig. Det er ytringsfrihet i Norge, så det er mulig å ha uenigheter også mellom folk som har kommet til Norge og oppholder seg her, men det må skje innenfor det som er loven. Og jeg tror jeg kan forsikre om at de myndighetene som følger med på at det ikke planlegges ulovligheter, de følger også med på de miljøene som kan foreta seg ulovligheter. Det må være den grunnleggende holdningen, og det er ikke noe som endrer med det som skjedde i går.